마스터 버리면 야 Ettermiddag, mine herrer. Nå som de høflige frasene er overstått, vennligst forlat mitt hus. Ditt hus? Ja, så dere ikke påfuglen på inngangsdøren? Der er du, spåkvinne. Det kan virke som om evnene dine til å spå ikke er så god som du trodde. Vi får se, Shen. Nei, du får se, gamle geit. Hvor var vi? Hva vil du ha, Shen? Det som er rettmessig mitt. Gongmen by! Gongmen er under beskyttelse av mesternes råd, og vi vil forsvare den selv mot deg. Jeg er så glad for at du føler sånn. Ellers ville jeg ha dratt den hit for ingenting. Hva har du i kassen, Shen? Vil du se? Det er en gave. Det er noe jeg ville dele. Jeg mener, som vil dele deg. En del av deg her, en del av deg der, og en del av deg helt der borte som en klatt på veggen. Uærmødige tåpe! Skryt av oss. Det var en advarsel. Du har ingenting mot vår kung-fu. Enig i det. Men det er denne.